synes du om navnet Bang Bang? Det gir jo litt sånne situasjoner til sånn Gang Bang, men ok. Hva det kommer til skiva? Dama der og hun meg. Blir tatt bakfra? Ja, hvorfor har du bare mulig av meg? Ja, jeg kan ta og få photoshoppa dere inn etterpå da. Du får ikke polert en skitklump. Jeg tror vi snakker forbi hverandre her, altså. Det mulig. Så det kommer noen siste ord til Hammar-folk om å komme seg ut på konsert i kveld. Lock up your daughters. Bang Bang is in town. Da tror jeg vi sier takk til Bang Bang. Masse vil gjerne leve den Norwegian Dream. Om det betyr rockesuksess eller uføretrygd, det vet jeg ikke. Men kanskje en kombinasjon. Jeg har sånn bilde av en drømmemann i hodet mitt. Det kommer du aldri til å få. Nei, men det hvertfall ikke bilde av deg. Jeg begynner her små hyklere. De mangler bart og en kul sveis, liksom. Hva det her for noe? Hvem hunden, Brage? Kan skifte navn. Betraders. Pappa. Hva savner du ved kvinner, da? Sex. Selv om jeg har jo masse av det utenom. Du kunne fått hvem som helst til å spille trommer her. Hvorfor gjør du ikke det da? Det er så enkelt. På de 5 gigene du har hatt nå, så har vi underskudd på nesten 100 000 kroner. Ja, men det er nå du tar seg av. Det er faktisk noe av det dummeste jeg har. Hvordan er det du har tenkt til å betale for dette her? Jeg har noen kontakter på... Nei, vet du hva? Dette gidder jeg ikke med. Drit i det.